Jeg tenker at det fint å ha det telt. Teltstenger i hvert fall. Voldsomt mange teltstenger. Skal det være så mange teltstenger, eller? Jeg må slutte å spydde meg. Du kunne vært på fucking Mallorca nå. Hvor skal du? Jeg skal på do. Får jeg lov til det, eller? Skal ikke jeg få et sosialt liv nå, heller? Hva har du holdt på med ute i skreven der, egentlig? Da? Jeg syns synd på de som ligger og steiker i sola på Mallorca nå.